åpningsløpet her på Eger Sportsenter, så Pål tidligere. Så, Arthur Mæland. Eller komikken av Bjørge Tjøst, eller komikken av Bergen er de som fremse stikker ut, og så får vi en Volvo som slører her nede. Det ser ut som det kan være Helge Hagen med start om 48. Det er mulig. Ja, nå er vi i gang. Alle bilene er ut fra start. Start på 2. Nå er det en heil. Vent alene, hvor ligger seg inn på en andre plass forløp med Volvoen sin. Og vi har vel stoppet nede også, så gir en. Da fikk vi ut tid nummer 5, og det var en Volvo som stakk best ut av Anita Hansen. Henger seg først hit der, og vi får boblen til Jørn Amar inn på en andre. Og en liten stopp her, vi får også med oss Kurt Bjørge. Amar stod. Men han kommer seg videre, ligger nå på en. Dessverre for Olav, så er det han som består ned igjen. Her vi ser det at vi har en grei luke ned til Blindheim. Sondre i sin BMW ratter seg inn her, og skal vi se om han kjører alternativt på. Man velger å vente, det ser ut som om han er litt usikker selv også. Han kommer i hvert fall rundt spikertorn her, så det er hit, og så går Martin langt oppover. Jeg kan gå litt utover, men klarer å holde plass. Jeg er i hvert fall på en siste plass, og da skal vi se om vi finner 960 på en annen. Det er Sørsbø! Så får du en liten en oransje BB ligger og jager. Langt ut der med dette ses, og mister en del. Folk der Robert Haugen sist i feltet, men det kan forvandles. Vi har på siden Glenn Robert Haugen. Glenn Robert Haugen. Det skal etter boken ikke gå. Han kommer seg inn på en andre plass med Nørre Nappen.
Lærvold prøver seg på inneren her oppe. Skal han klare å komme seg forbi og ta andreplassen? Han forbi. Åh, kommer breit ut! Kommer du til å miste? Nei, han beholder den! Han beholdt andreplassen med nød og neppe. Hva skjer han ennå? Oi, der fikk vi bildet med videre, heldigvis. Det var... Først ut. Legger seg i. Stangeland. Monika Wesse Pedersen er vekke, og vi får en ny snurring her oppe. Da ble løpet innom alternativ sporet, og skal Anders Lindmola gå med forbi det med side og side, og det med trangt! Og vi har også Olav Bjellar, og så får vi en snurring ned! Alternativsporet, Anna. Da, oi, her får vi en kjempeforberedning av Morten Røgstad. Mister på... Ja, og så får vi nærmte som vi tar det litt fokus. Yeah.
så kan jeg gille meg tærne til sporet. Så tatt det. Jeg holder foran Frøland, og vi har Øyestad som ligger på en treplass og snurrer der nede nå. Alle delene skal kjøre alternativsporet.
Bak kommer Hjelmstad, går det på et alternativsporet, og legger deg bak. Liten lykke opp. Det er spørsmålet. Dette skal holde helt inn til mål. Vinner Bilcross Junior, Kjartan Dahl fra NRK Vikedal. Andreplass, Atle Veland fra NRK Bergen. Vant D-finale, vant C-finale, vant B-finale og fikk totalt en andreplass her inne. Steffen Hjelmås en tredjeplass på pallplassering. Fjerdeplass, Sondre Huseid Eikeland, NRK Vikedal. Kanon her ute så langt, men nå følger vi med på Joakim Kerim, som blir forbikjørt her, og vi har Ola Kile. Og Atle Teigland henger seg opp, Atle Teigland seg inn i maternitetsbordet, og vi må ikke glemme Kjordøs, for det er flere som kommer litt lenger bak her i feltet. Så mye til dere, og ikke minst en mann som kommer inn på en